Den der utfordringen tok jo Frida med strak arm. Yep. Nå skal vi få litt mer sang, og nå skal vi få sang fra henne Sandra og Caroline på 12 år, som skal gi oss sangen From This Moment. De er to jenter som er veldig glad i å synge, og de valgte denne sangen fordi de synes den er veldig fin. Ta godt imot Caroline og Sandra!